det er nå cirka ett år siden at dere gikk ut og sa at dere skulle satse på Web3. Hvor er dere hen nå? Hva har dere oppnådd i det året som har vært? Nei, altså vi har jo hatt fokus på dette i mange år. Det har jo vært innovasjon og nytenking har egentlig vært en av grunnpilarene i oppbyggingen av det selskapet her. Og investeringen var gjort helt tilbake fra tidlig 2000-tallet. Så har vi hatt høy fokus på å se what's the next som kommer. Vi har jo da hatt mye fokus på gaming og spill og en del sånn i mange år. Og vi føler jo da at vi ser på mange selskaper, vi bygger og connecter selskaper med hverandre og har gjort en del investeringer innenfor den sektoren. Hvordan ser du på det, Martin? Du har liksom gått nå da fra en ganske tradisjonell bransje, advokatbransjen, men du har jo bakgrunn fra media. Så er det gitt det du håpet på når du startet her for et år siden? Ja, det er viktig å si at jeg har jo kjent Morten og Klein Group i veldig mange år før jeg startet også, så men svaret på spørsmålet er definitivt ja. Vi er jo et selskap som hele tiden søker etter det neste og ser på hvilke muligheter som finnes der ute, som Morten er inne på. Og det gjør jo at vi hele tiden må sikte høyt fremover, og så forstår vi at de investeringene ofte er langsiktige. For det som vi var inne på litt innledende før vi startet filmingen her i dag, er jo det at det skal gjennom et brukeradopsjon, det teknologiske skal bli adoptert av brukerne, og du skal gjennom en legal prosess som gjør at ting faktisk er akseptert og mulig å gjennomføre, om det skal være transaksjoner eller hva det skal være. Så i forhold til det med at selskap og client group tar en riktig posisjon nå, er jeg veldig overbevist om og er veldig motivert til å jobbe videre med. Men hva er det med Web3 som er interessant? Ja, nei, altså det som er spennende med Web3, som vi ser på, det er jo muligheten for enkeltindivider og mennesker til å samhandle. Det er jo teknologien selvfølgelig som ligger bak, som er utrolig spennende, men det å gi, mens man tidligere da, var veldig, la oss ha fokus på brands for eksempel. Da. Brands måtte alltid, og har alltid benyttet i mange år, selvfølgelig Facebook og Google og alt dette for å få markedsført seg, så tror vi nå at direkte kontakten mellom audience og brands får en helt annen, altså det blir en helt annen mulighet med direkte kontakt, og vi ser det allerede i dag hvor mye mer makt influensere og creators har på ting. Altså det er jo naturlig for et brands å snakke med sitt publikum eller sine kjøpere via plattformer da, som bygger egentlig mye på Web3. I de årene som har vært siden internettet ble født, så fikk vi jo etter hvert Web2, og hvor akkurat det du sier på en måte kanskje skjedde, at disse store plattformene på en måte ble mellomleddet mellom oss som forbrukere og merkevarene. Er Web3 da en ny mulighet til å gjenopprette denne balansen for å skape mer demokrati og mer direkte dialog, som du sier, mellom merkevarer og fans? Vi tror veldig på akkurat det. Det er veldig sentralt i vår strategi fremover, å ta tak i den muligheten som Morten er inne på, i forhold til at brukerne kan ha en direkte dialog med, i det eksempelet her, brands, hvor de promoterer for eksempel og snakker varmt om et produkt de brenner for og har passion for, som igjen fører til at andre ser det på samme måte og blir influert til å kunne kjøpe et produkt. Det at man har en plattform eller et sted hvor man samles eller treffer disse influenserne eller creatorene eller menneskene som påvirker andre, det tror vi fortsatt vil være veldig viktig. Men det er mer den grunnleggende forretningsmodellen som vi både tror på fremover, men også vil bli utfordret i stor grad. Og kort fortalt så tror vi veldig på at det ikke vil være
plattformene som skal sitte igjen med 80% av inntektene basert på det, men gi alle muligheter som da bringer verdi inn og skaper verdi, også ta del i den verdiskapningen og få rett og slett insentiver for å skape den kalte revenue for brands, det eksempelet her da. Så det er jo en stor endring. Men at det vil fortsatt være plattformer som da fasiliterer dette, det har vi veldig tro på vil være fremtiden. Om det er innenfor commerce eller shopping, som vi er litt innenfor nå da, men også innenfor andre områder som gaming og gambling og andre forretningsområder som vi tror veldig på i fremover. Det er jo litt det vi har prøvd å skape med Curated. Det er jo et e-commerce shopping society med høy kunnskap om brands, høy kunnskap om brukere, hvor verdien som skapes der skal fordeles på brukere. Så det desentrale internettet er ikke bare liksom en drøm, det er faktisk en mulighet? Kjempestor mulighet, og vi ser jo det allerede i dag med for eksempel Axie Infinity, for eksempel da, innenfor spill og gaming, som kanskje, etter min kompetanse i hvert fall, har kommet mye lenger enn kanskje mange andre bransjer, hvor brukerne ikke bare er med på eiersiden, kall det seg, gjennom med DAO eller hva det skal være, men også utvikle produktet, ikke sant? Og ved at de er med å utvikle produktet, så får de også betalt. Så dette er en ganske viktig, sånn grunnleggende, demokratisk måte å tenke på, som vi tror er veldig viktig i bunn, og hvordan da, hvilke muligheter det vil gi, det blir jo bare veldig spennende å se på, og da er det jo viktig å være på ballen og kunne vurdere hva er det som har substans, og hva som kanskje er mer fine ord. Bare hakk tilbake litt, så er det jo sånn at i dag så kjemper jo myndighetene overalt. Altså de kjemper jo for å kontrollere egentlig det desentraliserte. Enten så vil de forby det, eller så vil de kontrollere det. Veldig ofte så ser du at myndigheter i store land rundt omkring i verden sier at dette er jo en trussel. Altså, kryptovaluta er en trussel for bankene. Og da prøver de å sentralisere det desentraliserte på sine egne måter. Dette gjør jo at vil alltid være i den fasen når det kommer noe sånt nytt, så vil det alltid være en skepsis til det, fordi at det er så mange som prater negativt om det. Men jeg tror jo at det er ikke noe vei utenom. Blokkjeden er jo det mest tillitsfulle vi har, det er jo det mest sporbare vi har, og det kan ikke jukses med. Sånn at blokkjedeteknologien kommer til å ligge i bunn for det meste vi gjør her. Altså det er, jeg er helt sikker på at skal du spore altså i trafikk og i skipsfart, altså blokkjede er alfa mega. Hvor ble varen levert? Ingen kan jukse. Ble den varen levert klokka 04.32 i Shanghai, og det står på blokkjeden, så kan ikke det jukses med. Det er jo en tidlig fase, men det er klart at i det øyeblikket ting går smudere, i det øyeblikket det går raskere, i det øyeblikket tilliten, oppfølging, man ser at blokkjeden er tilpasset det, så er jeg jo helt sikker på at den kommer til å være den grunnleggende teknologien i bånd for alt som foregår der ute. Og det er både innenfor finans, det er innenfor, det er klart da, når disse store landene, USA, og vi sitter jo hele tiden og sier at vi må ha mer kontroll, vi må ha mer flyt. Med blokkjeden så har vi null kontroll. Men det er jo ikke noe plass du har bedre kontroll enn på blokkjeden. Dess mer du skrenker inn, dess mer vanskelig man gjør det for individet. Skal jeg sende penger til deg, så dess vanskeligere det er, dess mer og flere kommer til å bruke den teknologien på utsida. Så det er en voldsom kamp som foregår der.